Hjertelig velkommen til en serie med programmer om da Herrens gentleman, Emmanuel Minos, som er den siste av de gjenlevende som møtte T.B. Barat, og som har sett pinsebevegelsen fremvekst og vekst, og da fortsettelse. Så vi kommer til nå å ha noen programmer i reise med i kristenheten, og pluss da også denne unike historien da til Emmanuel Minos. Velkommen skal du være, Emmanuel Minos. Tusen takk, Jan Hanvold. Takk for det at du har tatt deg tid til å dokumentere ditt eget liv, og også en god del av pinsebevegelsen og kristenhetens historie her i Norge og ellers. Ja, vi får begynne da med, din bakgrunn, for den var jo unik. Du var vel kanskje en av de første innvandrerne, eller første adoptivbarnet. Første adoptivbarn. Fra utlandet. Tredje verden. Ja, den tredje verden. Ja, hvor gammel har du rukket å blitt? Nå har jeg blitt 88 år. 88 år. Og går i mitt 89. år. Så det betyr at du er født da i 25. 1925. Ja, 25, ja. Ja. Og født i Zaire. Ja, altså født i Belgisk Kongo. Det vil si, jeg må forklare dette. Min far, min biologiske far, han var greker. Ja. Fra Aten, Kreta. Min biologiske mor var av egyptisk herkomst. Mm. Han flyttet ned, fulgte med Nilen, fordi at min bestefar, han flyttet til Alexandria, altså min greske bestefar flyttet til Alexandria, og derifra flyttet han nedover og kom til Kongo. Den gangen så var jo Kongo akkurat som Kanada, europæere fikk gratis jord og så videre, og han begynte en bomullsplantasje. Men han var gudsfornekter. Hadde lest meget om Darwin og evolusjonen, og så hadde han fått det for seg at hvis ikke folk fikk høre om Gud, så hadde de ikke behov for det. De hadde ikke behov. Så han sa det, at jeg skal bevise at Gud er unødvendig for menneskene. Dette holdt han på med før jeg ble født. Mm. Så ble jeg født, og hadde aldri hørt navnet Gud. Tenk på det, aldri hørt navnet Gud, for ikke tale om Jesus. Aldri hørt det. Og han hadde jo den store bomullsplantasjen da. Og en dag, når jeg går utenfor huset, for huset lå litt ifra plantasjen, så hører jeg plutselig noe som sier, Jesus, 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 tre ganger. Og jeg visste jo ikke hva det var. Så jeg springer inn til min far som satt bak et skrivebord, og så sier jeg, far, hva er Jesus? Og han ble blek, han ble sint. Han var offiser, utdannet offiser, oberst. Så han sa, hvem har fortalt deg det? Ingen, sa jeg. Jeg hørte opp i luften. Det tror jeg ikke på, sånn. Så han tok meg ved hånden, så gikk vi rundt, dette var klokken 12 på formiddagen, så gikk vi rundt huset, så tenkte han at det kunne være noen som hadde gått inn i plantasjen, så gikk vi til plantasjen, men alle våre folk, de var på siesta, for det var siesta-tiden, det er veldig varmt der nede ved den tiden. Og inntil denne dag har vi aldri fått en naturlig forklaring på det der. Aldri. Hvor gammel var du da? Da var jeg nesten 4 år. Nesten 4 år. Nesten og det år. Står som og det husker jeg så godt, for jeg husker så godt hvordan han reagerte, forstår du? Mm. Ja. Så, skal du høre, så en tid etterpå, så brant plantasjen ned. Han var jo en velholden mann til da, og ble en fattig mann. Det var ikke forsikring der ute og noen ting. Så det gikk en preriebrann over distriktet. Og da brant hele plantasjen ned, og han ble en fattig mann. Nå bodde han i noe som heter settlement.
et lite sted hvor der bodde altså europeere, araber, afrikanere, og der bodde vi. Og da begynte han en sjapp med å selge leskedrikker og så videre. Han solgte vel også kanskje sterke drikker, det er jeg redd for. For han var jo ikke frelst. Så kommer et norsk misjonærpar. De var grunnleggere av det norske misjonsfeltet i Afrika, i Kongo. Han hette Gunerius Tollefsen. Og han hadde fått beskjed, eller fått, ja, et, hva skal jeg si, ikke beskjed, men et oppdrag fra Petrus og Barat å finne et misjonsfelt for svenske og norske pinsevenner. Så de kommer forbi der. De hadde jo startet det feltet lenge før. Men de hadde vært nede hos svenskene, og så går de forbi. Og så ser fru Tollefsen, hun ser det står leskedrikker. Og så sier hun, vi går inn der. Og så kommer de inn der og møter min far. Og så sa de at de var misjonærer. Og da ble han interessert. Og så sa han det, ja, sa han, dette med kristendommen, det er litt dunkelt for meg. Men jeg har en gutt som jeg er bekymret for, sa han. For han går og hører røster. Jaså, sa fru Tollefsen, hva slags røster da? Så fortalte han denne hendelsen til henne. Ja. Og da sa fru Tollefsen, jeg tror, og han fortalte om sin bakgrunn som evolusjonist og så videre. Jeg tror det er Gud som søker det med, sa hun. Jeg tror det er Gud som søker det. Og så, mens hun, de hadde ikke barn, kunne ikke få det heller. Det visste hun. Men før hun reiste ut til misjonsmarkedet, så fikk hun et ord. Det sa ikke fattes, det er en sønn. Men så tenkte hun, ja, det er sikkert min mann. Og mens hun sitter der inne, så roper han på meg for at jeg skulle få hilse på disse misjonærene. Og da sier Gud til henne, det er din sønn. Men så visste hun at grekere aldri gir barn ifra seg, så hun snakket ikke om det. Men hun sa at da hun så meg, så var det akkurat som det sprang et foster i hennes liv, som hun skulle ha fått et barn naturlig. Og hun visste at det var hennes sønn. Men så tenkte hun, hvordan kan dette skje? Så reiste de opp til misjonsmarken igjen, til sitt felt, eller til Nyakasiba i Kongo. De kom fra Uvira, hvor svenskene holdt til. Og så ble jeg alvorlig syk. Holdt på å dø. Og de hadde jo litt sånn, de hadde en sykepleier der oppe på misjonsmarken, og så videre. Så da tok min far meg opp dit og sa, kan dere hjelpe min sønn, for han er alvorlig syk. Og jeg holdt på å dø. Ja. Og da jeg kom opp, så sa hun at hjertet hennes banket, så det holdt på å gå i stykker. Men hun, de hadde jo meg bare til låns. Ja. Ja. Og så var jeg der da, og fikk en veldig medisin. Først så tok de en barnegreie på meg, og det hjalp ikke. Og så sier hun til sykepleien der, vi må være forsiktig, husk på det, altså, tenk om han skulle dø. Ja, men han har ikke sjanse. Så jeg fikk en voldsom medisin og ble frisk. Ja. Så kom min far opp, da skulle hente meg. Og så spør fru Tollefsen, kan ikke vi få adoptere ham? Kommer ikke på tale, sa han. Det er min førstefødte. Kommer ikke på tale. Så han, men han sa de kan få beholde ham 2 måneder til. Ja. Så han reiste ned igjen. Min mor, biologiske mor, hun ble også syk. Jaha. Så hun, det var derfor altså at det var liksom litt sykdom i hjemmet. Så etter 2 måneder så kommer han opp. Og så sier han, jeg kan ikke forklare dette her. Men det er noe som sier til meg at dere skal få adoptere ham. Og det er så vondt for meg, for jeg er så glad i gutten, sa han. Og vi er så glad i ham. Da sier Tollefsen, ja, men vi vil ha papirer, for jeg var redd for at han skulle angre. Og så reiser han tilbake igjen, og kommer tilbake med papirene. Og da sa Tollefsen, jeg har ikke sett en mann som har grått slik som han gjorde. For det var adopsjonspapirene. Og så sa han det, ja, dere skal få adoptere ham på en betingelse, han får bære sitt slektsnavn. Derfor så heter jeg egentlig Tollefsen-minus. Så det ble der. Og han gråt og gråt og gråt, så sa han det, jeg er nødt til å gjøre dette. Det er noe inni meg. Men jeg vil det ikke, sa han, men det er noe inni meg. Sånn ble jeg adoptert.
Og så og da var du hvor gammel? Da var jeg 4 år. Du var 4 år da. Da var jeg 4 år, ja. Adoptert. Ja da. Og så kom jeg på misjonsstasjonen der. Hva, hvordan opplevde du det å bli adoptert bort? Jeg tror at jeg var først så syk at det gikk liksom automatisk. Og så var jeg hos mine adopsjonsforeldre i flere måneder før det skjedde. Mm. Så jeg ventet meg til dem. Ja. Mm. Altså, først så sa Tollefsen at jeg hadde gått under et bord og bare grått. Så da lengtet jeg vel hjem til mine biologiske. Ja. Men det var bare en dag. Mm. Så gikk det over. Du vet, små barn, vet du, det går fort over. Ja. Ja. Og så gikk jeg, så fulgte jeg med dem på møte, men de sa ingenting. Sa ingenting om Gud eller Jesus til meg. Men jeg hørte jo, de vitnet om Jesus og Jesus. Så sa jeg en dag til, altså, når det gjelder mine biologiske foreldre, så sier jeg far og mor. Når det gjelder adoptiv, så sier jeg mamma og pappa. Mm. Og så sier jeg til mamma, dere snakker så mye om Jesus. Jeg hørte det navnet, sa jeg. Og da fortalte jeg selv hva jeg hadde opplevet. Ja, så sa hun. Hun hadde jo hørt alt. Men hun ville ikke påvirke meg, hun ville skulle komme naturlig. Så sa jeg, hvem er denne Jesus? Ja, og så sa hun, jo, det er Guds sønn. Hvem er Gud, sa jeg. Jeg visste ikke hva noe var. Og så tok hun, jeg husker så godt, hun tok og åpnet Bibelen og sa, dette er Guds ord. Det er han som har gitt oss dette. Og så fortalte hun, i begynnelsen skapte Gud, hun begynte med det første verset i Moseboken, i begynnelsen skapte Gud himmel og jord, og så tok hun hele skapelsesberetningen. Ja da, jeg var jo 4 år, altså, hørte på det. Så var det et bønnemøte inne hos oss. Der var misjonærene og også en del afrikanere. Og på det bønnemøtet så kjente jeg at Gud kom nær meg. Jeg hadde jo ikke syndene, for jeg var for liten til det da. Så jeg hadde ikke det, men jeg kjente Gud kom nær meg. Og jeg begynte å be og takke. Og prise Gud. Da var jeg 4 år. Og jeg tør si det, Hanvold, fra den gangen så har jeg vært frelst. Mm. 4 år. Jeg opplevde det sånn. Mm. Senere hadde det blitt kriser, og det hadde vært nød og så videre gjennom årene. For det kom andre ting som vi kan komme tilbake til. Og sånt. Men jeg opplevde en herlig frelse. Og ble frelst 4 år gammel. Fantastisk. Ja, ja, og så dro da Tollefsens ja, til Norge. Vi var da, på misjon, dette var i 29. Mm. Så vi var da, jeg var 1 år på misjonsstasjon og lærte meg norsk. For du vet, misjonærene snakket jo norsk. Så jeg kunne litt norsk når jeg kom hjem, jeg. Ja. Ja da. Og så kom vi da til Oslo 1930. Det var rart. Da skulle vi til Philadelphia, så sier mamma og pappa, i dag skal du få møte en Guds mann. Det var TV-apparat. Mm. Og så kom vi inn i Philadelphia, Oslo. Det var gamle Alfheim. De hadde ikke det fine lokal som de hadde nå, men det var på samme sted. Og det var stappfullt. For de hadde vel avitert dette her, at de hadde adoptert meg, og så videre. Det var stappfullt. Og så går vi opp på talestolen, og så tar Barat og løfter meg opp. Her er gutten, sa han. Mm. Ja, og da klappet de. Det var første gang i Philadelphias historie at de klappet, for det var liksom ikke inn det på den tiden. Det var litt sånn som tilhørte verslighet og klapp. Så jeg får vel ta skyld på meg at jeg førte inn klapping i kristendommen, i hvert fall i vår bevegelse. Og så sa han, her er gutten, sa han. Og det kan jeg huske, og da var det sprengfylt. Ja. Så var det, dette var altså i 1930, så kom 1931 på sommeren. Da skulle pappa og mamma på en stor misjonskonferanse for Kongo i Dals-Ed i Sverige. Jeg var jo med på møten, og de hadde ikke noen å passe på meg, så jeg måtte følge med. Og så sitter vi på et eftermiddagsmøte. Da var det 300-400 svensker der. Så sitter vi der, og så sier jeg til mamma, så jeg hadde vært på søndagsskole og fortalt litt om meg selv og sånt. Det hadde jeg vært før. Men så sitter vi der på talestolen, og så sier jeg til mamma, jeg vil preke. Og hun fikk jo panikk, så sa hun, dette er ikke søndagsskole, sa hun. Dette er ikke søndagsskole. Må ikke finne på det her, sa hun. Og da spilte sengemusikken, og så var det en pastor som heter Victor Norlin. Å, hvilken gudfryktig mann.
så kommer han, så hadde han opplyst møter og sånn, så kom han så sa han, det ni krånglar om, sa han. Han hørtes, det var litt sånn. Så han, ja, han vil preke, sa mamma. Før hun fikk sukk for seg, så gikk han frem. Og så sa han, her en liten gosse fra Norge, som vil si noe om Jesus. Og så slapp han meg frem. Det var mitt første vitnesbyrd i livet. Mm. Men jeg må jo si det, fra 30 til 31 hadde jeg lært å lese Bibelen selv. Ja. Og det skjedde på den måten der at jeg kunne jo skrive mitt navn. Mm. Så jeg kjente E, L og N. Jeg kjente de bokstavene der. Ja. Og så forsto mamma det som skrev opp hele alfabetet. Og jeg pugget og pugget og pugget og lærte å lese i Bibelen. Så jeg hadde naturligvis vanskelige ord, måtte jeg jo be mamma hjelpe meg med. Men jeg begynte første Mosebok og kom ut i åpenbarelsesboken. Så når jeg var 6 år, da, jeg skulle fylle 6 år, men jeg var 5, skulle fylle 6 år om en uke. Mm. Og da så åpnet jeg min Bibel, og så leste jeg, se brudgommen kommer, gå ham i møte. Og så talte jeg, sier det, i 20 minutter om Jesu gjenkomst. Og de sa det var ikke sånn barneprat, men det var et budskap om Jesu gjenkomst. Jeg var da 5 år, skulle fylle 6 år om en uke. Og det var ikke tørt øye da jeg satte meg. Det var begynnelsen. Men da hadde jeg fått sånn ild og brann i mitt hjerte, så siden da jeg preket til i dag. Tid hadde du dette vi kaller for dåpen i den hellige ånd? Ja, nå skal du høre. Jeg var jo på alle møtene, og jeg vitnet. Og så var jeg ikke døpt i den hellige ånd, og så sa jeg til mamma det. Det er jo ikke riktig dette her, sa jeg. Altså, jeg står sånn på talestolen og ikke er døpt i den hellige ånd. Ja. Så da jeg var 7 år, så reiste vi til Amerika, mamma og pappa. De skulle reise på misjonsreise gjennom hele Amerika. Så begynte vi i Brooklyn, gikk til Dakota, Nord-Dakota, Minnesota, så videre, og til Seattle, nede til Los Angeles, til Texas, og så videre. Og når vi kom til Chicago, bodde vi hos en svensk-norsk familie. Han var svensk, hun var norsk. Og jeg fikk så nød. Jeg sa til mamma, dette går ikke. Jeg må bli døpt en hellig ånd. Og så hadde de et husmøte, og jeg hadde ropt til Gud fra jeg var altså da 6 år til jeg var 7, at jeg skulle bli døpt en hellig ånd. Og midt i det bønnemøtet, så får jeg tungene. Det vil si, de sier først at jeg snakket noe som påminte russisk. Men så gikk det over til tungene, og jeg ble døpt en hellig ånd. Og det var rart. Jeg var bare 7 år. Men det gjorde at når jeg var døpt en hellig ånd, så liksom ble skriften mer levende. Guds ånd falt ved skriften når jeg leser den. Så at jeg fikk et virkelig møte med Gud der 7 år i Chicago, og ble døpt en hellig ånd. Så sånn ble jeg døpt altså en hellig ånd. Og tydningen, den fikk jeg, da var jeg, det var under krigen det. Mm. I Skien på et stort stevne, da fikk jeg tydningen. Det var veldig rart forresten, jeg må nesten forklare det. Så sier en røst til meg, om 5 minutter kommer en kvinne til å tale i tunger, og du får tydningen. Og da, jeg tittet på klokken, jeg. Og det var akkurat 5 minutter, så reiste en kvinne seg opp og fikk et budskap i tunger. Og jeg fikk hele tydningen, men våget ikke. Våget ikke. Og hun reiste opp 2-3 ganger, og ingen tydet. Men 3. gangen så reiste jeg meg opp, og så sa jeg, jeg har vært litt ulydig her. Jeg har fått tydningen, sa jeg. Og da fikk jeg tydningens gave. Og da var jeg 15 år, var under krigen, altså. Nettopp. Ja. Ja, så... Så dro du til Amerika? Ja, så reiste vi gjennom hele Amerika. Ett år var vi der. Ett år? Ja, så jeg var 8 år når jeg kom tilbake til Norge. Nettopp. Ja, og da, vi reiste jo i Sverige, Norge, Danmark. Ja, vi reiste overalt. Så jeg, men det må jeg nevne, jeg møtte pionærene, men det kan vi komme tilbake til en annen gang i bevegelsen, både i Amerika og i Europa. Ja. Ja. Men hvordan var det da med skolegangen din? Ja, nå skal du høre. Da jeg var 7 år, så reiste vi til Stavanger. Der hadde pappa en slektning som var rektor for en skole. Mm. Kampen skole i Stavanger forresten. Ja.
Og så snakket jeg om dette her, for de hadde jo ingen til å ta vare på meg. Så sa han det, du, til mamma, du skal få alle skolebøkene for hvert år, og så kan du være hans lærer. Da var det ikke, nå er det jo plikt at man må gå på skole, men det var ikke den gangen. Det var bare leseplikt, og det kunne jeg jo. Ja. Så han sa, han kan jo lese, sa han, så at han mente at jeg hadde kommet meg rett på rett kjøl. Ja. Og da fikk vi bøker hvert år fra Kampens skole i Stavanger, så at jeg var privatist fra første stund, ja, altså. Ja, til syvende. Og så tok jeg, middelskole på korrespondanse. Mm. Og så tok jeg aksjum på Ri skole som privatist. Ja, topp. Ja. Ja, så da var det mye reising i hele din oppvekst. Bare reising. Vi reiste 8 måneder i året. Mm. Og jeg må si det, jeg var jo så ivrig og ville være med. Mamma og pappa sa det, bare du tåler dette. Og jeg tålte det ikke, jeg var mye syk. Ja, jeg var mye syk. Så jeg vil si, det var ikke bare solskinn med dette at jeg begynte så tidlig å tale. Men det brant en ild i meg. Mm. Og pappa og mamma fikk mye kritikk, for de trodde jeg hadde lært meg opp. Og så jeg husker mamma sa en gang, nå må vi forsøke å få noen til å passe på det, du kan være hjemme. Så sier jeg, om hele verden står meg imot, sier jeg, så må jeg følge med, for det er noe som brenner i mitt hjerte. Ja. Så jeg presset meg til det der, og sånn, men jeg var mye syk i barndommen. Mm-hmm. Ja, for at det var hårdt, møte etter møte. Og du vet det, en liten gutt på 7, 8, 9, 10, 12 år, det var jo litt sensasjon, vet du. Mm. Så folk ville høre. Så jeg kan huske at jeg hadde feber, og folk sa, en gang i Göteborg så sa han, jeg måtte komme på møte, for hele salen er full. Ja. Så det var ikke så lett, vet du. Nei. Nei, så det var jo, du er jo farva. Ja. Så det var vel ikke mange farva mennesker? Ja, det tror jeg ikke, det var ikke så mye, for de kom hjem med noen sånne her, både fra Kina og ifra, og sånn. Men det var nok den prekingen. Det var prekingen, kombinasjonen av disse tingene. Ja. Ja, da rakk vi ikke noe mer, kan du si, dette. Da har vi begynt på historien din, Emanuel Minos, og så får vi bare gå videre, for da har du blitt 10-12 år? Ja, vi kan si vi er 14 år da. 14 år, da begynte krigen. Da begynner krigen, og da skal vi ta det i neste program her.